Hallo, alle sammen. Mitt navn er Håkon, og velkommen til en ny Supergames-episode. I dag så spiller vi med Mikael. Han har mistet brukeren sin, så han bruker noob5559. Det går gnid i fjesen. Fordi han ikke jeg fikk ingenting. Ok, jeg løper etter deg. Du må ikke dø med en gang nå. Happy Lama, angry Lama. Og jeg nikker meg Happy Lama. Lama. Beautiful. Ok, skal du gå for tier 2'en? Vet du hvor tier 2'en er? Nei. Jeg vil gå opp til the big ass mouth. Jeg er stekke allerede. Oi! Oi, damn. Damn boy. That's a big ass llama. Happy llama. Oh, 2 diamonds. Michelle, do you like llamas? Is that a yes? Har du sticks? Jeg har en diamant. Jeg har 2. Så, give me the stick. Ok. Og nei, men den er buksa di. Og nei, men buksa mener lomme. Oh, og nei, men lomme mener inventory. Åh, dritt! Hvor er du? Happy Lama! Happy Lama! Det er deg? Åh, nei, det er det ikke. Jeg tror du bedt meg mitt. Jeg mener, han jager meg i hjertet. Hvordan kunne det endes? Ja. Happy Lama, angry Lama, surprise motherfucking Lama. Åh, jeg ser deg, tror jeg. Jeg ser deg. Ass like him, and a face like a Lama. Brr, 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 brr. Du kan ikke dø, ikke dø. Ikke dø, jeg kommer. Oh my god, ikke dø. Happy Lama, happy Lama. I like a Lama. Jeg tok han. Tok du han? Ja. Kom tilbake. Kom hit, happy Lama, happy Lama. Ikke dø, jeg har 2 diamanter nå. Ikke til meg. Ok, har du 2 sticks? Jeg har ikke sticks. Jeg har ting til deg da. Jeg har våpen til deg, så du ikke dør med en gang. Det skjedde én gang. 2 sekunder til det. Ah, happy Lama. Jeg må finne sticks da. Happy Lama. Happy Lama. Jeg legger diamonds mine der. Er det deg? Oh. Jeg snudde meg bare, så bare... Happy Lama. Åh, der er den fyr. Stekke Lama. Mika går inn på killet. Happy Lama, happy. Åh, du fikk 80 diamant. Åh, Mikael. Åh, dritt. I got him. Åh, det er en til her. Men fyrt det. Ræh. Fyrt det. Ok, du kan ta den. Nice. Åh, jeg har fått masse mange kills. Men ingen sticks. Du kan lage en montage av dette. Oh my god. Nei, film ikke. Har du enda så mye skill? Jeg tror den talt. Ok, bare pass på meg, ok? Jeg har masse stuff til deg. Her. Den har... Ok, du har altså ikke noe stuff til meg. Åh, jeg har... Blant bue? Ja. Har du stensverd? Nei. Åh, faen. Jeg plukker alt sammen. Jeg må ha 3 sverd i tilfelle. Nei! Skjøl ikke bøl! De kan få det tilbake. Nå er det en bue, og her er en fishing road. Pilen jeg beholder, ja. Åh. Jeg har piler uansett. You're lying, bitch. Ok, vent da. La meg bare lage noe jeg prøver. Ok. Jeg bare står vakt her. Står. Er den tatt? Det står den. Du, det kommer den. Hva? Nei, det er bare jeg. Det er meg. Ok, Men kan jeg gå denne veien? Det er en til seg. Oh my god. Åh, sticks! 2 sticks da! Ja, diamantsverd og greier! Gå, jeg skal lage en diamond pickaxe. Åh, ja, du har jo... Jeg kan ikke da. Jeg skal ikke det, jeg skal ikke så idiot. Ok, 1 stick til meg. Jeg visste ikke at det var en enchanting table. Nei, crafting table her inne. Åh, 1 stick til deg. Gi meg den sticken. Får du stick til, så skal jeg lage en diamond. Gi meg den sticken. Jeg ga den. Nei. Gimme god! Det ble med diamond sword. Åh, damn. Jeg skal lage en hole. Åh, vent, kanskje. Jeg trodde jeg hadde tegnet sist. Gimme face like a llama. Det er så tritt. Åh, så... Ok, hvor er folk? De er et sted. I denne verden. Sånn er dekket av glass. Åh, shit. Kan verden bare dekket av glass.
Åh, det var skikkelig rart. Skikkelig rart. Ja, vi hadde alle... Oi. Ingen hadde blitt brunnig. Okay. Sånn der, bare tanned. Ja, det var tanned. Siden hvis det var gassrunt hele jorda, så hadde det vært umulig å bli tanned. Ok. Ok, da... Fun fact med Mikael, ingen bryr seg. Heppelemma. Angrelemma. Angrelemma. Langlars. Og du kan anse seg. Ah, det var norsk, ja. Surprise, motherfucker, lam. Mikael, jeg er her. Det ble deg. Åh, det er to norske her. Åh, det spawn team var så søtt. Og der er jo han fyren som spawn team. Åh, så søtt. Åh, du. Klær du, det er fint. I got him, bam! Dessverre. Jeg beklager. Nei, jeg må ikke beklage, han syk. Han kan sikkert se den videoen, så sier han du. Og så sier han syk, eller hva? Death Knight! Like det er så bra. Du ser du like lemma. Vet du, når det er refill, blir chestene sånn 10 toer, blir det 10 toer chest, fortsatt? Ja, ja. Det er bare i... hva heter det? Det nye game-mode. Det er game-mode. Ja. Hva heter det? Du vet at jeg har ikke vært i en sånn der... Jeg har ikke hatt en refill i Survivors for lenge. Det har alltid blitt deathmatch før. Hva heter den i game-moden? Heroes, SK Heroes. Ja, det er bare i SK Heroes det ikke blir tilfør når det er refill. Det er litt rart, så det er en helt annen game-mode da. Den er spv. Ja, men... Kan man drepe? Ja, man kan drepe vannet før. Ok, der. Og der er den fyr. Mikael! Yes, Kelly! It's Yoshi! Oi! Yoshi! Oh, my God. Oh, Mikael, no! Ivane! Lama! Det var dårlig det jeg har... Oh my god. Mikael, jeg har piler. Pow! Pow! Headshot! Boom, headshot! Boom, headshot! Ok, har du fiskestang? Ja. You can boost me like you have a... No! Damn! Han... Boom, yeah! Jeg slår ikke i min face like a lama. Like a lama, lama. Oh, don't do it. Oi, ei, sorry, det er jeg nå. Oi, jeg må... Oi, nei, Mikael! Du, det er litt lov, lov, lov. Ah, Mikael! Ja, men hello. Jeg går hack. Surprise, motherfucker, lama. Oh, det er en diamant der. Thank you. Det er kanskje de diamanten. Der. Tok du den? Ja, jeg kan lage den. Du vil lage den. Du er bare stikk! Ok, løp! Flying lemme! Hopp! Mikael, okay. Her! Ok, her. Kom inn, go! Du flytter meg, Mikael, han er bak deg! Er han? Ja! Det var lovlig. Åh, Jesus, han er han bak meg! Ok, opp her. Vi flytter vei! Nei, han går jo på deg uansett! Åh, for god! Nei, Mikael! Han kommer! Jeg kommer... Ikke dø, ikke dø. Du våger ikke å dø. Du våger ikke. Disken! Mikael, du kan ikke dø. Du har 5 sekunder overlevd. Kom, trappa. Yes! Ja! Ok, jeg må... Åh, Mikael. Give me the face like a llama. Like a llama. Åh, Mikael. Llama. Og nå er det bare oss igjen. Er det bare meg? Skjønner han en noob her, så han er større. Nei, der. Oi! Hun stekker. Her. Han er stekker. Ja, det er en fyr. Pass på fyren bak oss. Pass på fyren bak oss. Vi tar Yoshi! Yoshi! Pass på, han kan hive. Der kommer stilen. Du, hvor mange diamonds var det på den mappen? Sånn, en jente veldig der har diamonds sword. Der er han! Og du og jeg har diamonds sword, og jeg kan lage tillit. Jesus pass Christ! På, Mikael. Hallo? Ikke la han teipa. Jesus Christ! Ikke la han teipa. Jeg har bare ett liv igjen. Et hjerte, da. Løp. Herlighet! Hvor mange hjerte... Hvor mange piler skal han... Mikael! Du! Nei! What is going on?
Your butt is going on. Llama. Llama, llama, llama. Oh, llama, llama, llama. Stygge jenter da, som gjemmer seg bare. Jeg så henne ikke, så hun drøpte meg. Nei. Nei, nei. Dørde. Nei, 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 det her er jo... I swear to god. Face like a llama. Ok, jeg har et halvt liv. Ok, ho! Go flying llama. Flying llama. Bytte navn til flying llama. Bli angry llama. Nei, ja, angry llama. Du, jeg har to liv. Angry llama. Happy llama. Han kom til å drepe deg, dette. Jeg vet. He hack. Oh no, he's coming for me. Mikael! Be til Happy Llama. Du må be. Llama. Oh yeah. Mam-mam-mam-llama. Happy Llama. Mam-mam-mam-mam-llama. Hvorfor går han for meg? Jeg har jo skit. Jeg vil drepe den svakste linken først. Ja. Hun har heks. Uff. Hun har heks. No knockback-greier. Michelle, do you like llamas? Is that the yes? Det er en veldig dum taktikk, dude. Jeg har ikke... Oi, dette... Ååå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 
kan svare sånn, noe sånt skikkelig sånn. Åh, han tok jo av støffet. Ja, men du har bedre støff. Egentlig ikke. Du kommer til å dø. Ja, jeg vet. Han har strippebukser da, som Blada sier. Hørte du det, Blada? Jeg sa det for deg. Shut up. Det legger litt, ass. I don't like that. You want me? Ah, cobweb. Kan du se cobweb-effekten min? Åh, oh, kom igjen! Åh, han og pinnene sine. Åh, oh, han og de pinnene. Men han og det er flint stil, TNT-en og KBB. Hadde han TNT? I starten. Så la han det igjen. Kom igjen. Hvilke liv er det? Jeg har 9. Hjerter? Men han gir opp nå. Jeg eier han da. Her kan vi se Happy Lama kjempe mot Yoshi! Og dette er en ganske kamp mot Yoshi! Åh, kanskje hitte han da, what the hell? Så Happy Lama kjempe mot Yoshi! Ok, han og de pinene. Nå må han faktisk roe seg litt ned. Om igjen. Men Happy Lama kjempe mot Yoshi. Åh, han hadde de dumme pinene! Og masse rustning. Rose. Happy Lama. Timmy! Og så sa han ikke heller det verste jeg har sett. Han drakk jo ikke, da. Hva mener du? Han drakk jo ikke. Den lille... Han er en sad lama. He's a sad lama. En jura angry lama. Lama. Og jeg er surprise motherfucker lama. Ja, men ja. Jeg tar til det. Åh, Mika, jeg føler meg så trist. Du er en happy lama. Uansett, tusen takk for at du så på. Sjekk ut Mika og BuzzVideo. Inke Ninja. Inke Ninja, noob 559. Happy lama. Happy. Og vær så snill til å legge inn en like hvis du likte videoen. Legge inn en kommentar og så ser vi neste video. Ha det bra. Ha det.